en sånn gyggeryd her. Jeg får noe jeg ditchet Abras i sted, men så ombestemte jeg meg. Nå kommer han hit. Det jeg ikke tenkte på er at da må jeg jo ta på meg beno. Syk stress. Og så må jeg gå ut i rommet mitt. Ja. Ha noen sjekkreplikker det vi deler. Se det, ja. Jeg har just hatt blåbær-smoothie. Sorry. Jeg må jo faktisk dusje når han kommer. Noe mer? Nei. Leggene er klare. Jeg går inn til broren min og venter litt. Hei, Chris. Hva skjer? Herregud. Takk, Finn. Snakkes. Hørte du hva han sa? Rommet er rydda, mobilen er ladet, og jeg er klar på besøk. Jeg har kommet litt snacks til filmen. Å nei, vent. Det er visst en 2 måneder gammel epleskrott oppi. Nå hørte jeg et Abras kom. Her var det mørkt. Hallo, Abras. Hvordan går det? Du brukte jo bare sånn 20 minutter oppe. Ja, vi begge er klare for å filme da. Koselig. Nå skal jeg sove. Abras skal snart gå. Abras skal sove på madrassen. Kom an, snakk. Den er... Denne BH-en er så sykt på lang sånn. Har du BH på? Nå skal du gå. Ha det. Ha det. Sykt fint, Eil. Jeg går nesten spørrunde. Jeg skal jo gå nå. Hvis jeg klarer. Det er ikke lett. Når det... Åh. Det er dette man går fra. Sove, for nå har Abras gått. Jeg er sykt trøtt nå, han gikk jo aldri, så...